Se, fru Syversen. Vi jo så gode naboer. Vet du hva? Jeg så spent på hva dere skal bruke min avdøde manns jaktgevær til. Vi skal nemlig rane en bank. Nei, jeg så spent. Nei, vi skal løpe gutte Weiss, løper vi. Og vi jo så glad for at Bessens har fått låne joggedrakt av deres, fru Syversen. Det fyller han ikke helt. Ja, nei, vet du hva? Det jo så veldig gammelt også, dette. Hva skal vi med det? Jo, fru Syversen, vi må ha startpistol. Startpistol, ja. Pang, ja, takk, tusen takk. La oss gjennomgå planene en gang til. Bestis, søpla skal i søppelkassa. For er det alltid jeg som må gå med søpla? For det er det eneste du kan ta i uten at det går i stykker. Så jeg har ikke tid til å diskutere søppel nå. Nei. Jeg stiller meg helt inn hos informasjonsdisken. Ja. Bestis blir stående ved inngangsdøra for å holde vakt med jakkeværet. Mens du, mamma, går frem til skranken, trur til deg pengene med vannpistolen, men husk ikke noe skyting. Kan jeg rett og slett ha på meg dette her? Men det har vært noe mannekeng-oppvisning vi skal på nå, gullet mi. Vi skal rane en bank. Din oppgave blir stå klar med bilen utenfor banken, Janne. Bilen? Må jeg lukeparkere? Du rekker ikke å parkere det hele tatt. Thank you, Willy. Vi står med banken presis klokken 13.00. 13.03 skal aksjonen være over, og det hele vil ta nøyaktig 3 minutter. La oss stille klokken våre. Min klokke er nå 11.55. Nei, yes. Min er 11:55, det. Det er jo lettere å rane en bank, jo, enn å heve en bankgiro. Jeg hadde mye giddig å bruke den fineste joggedrakta min hvis jeg hadde visst at vi skulle pelme dette ranet, da. Her Dagsrevyen med en ekstra nyhetssending. Ved 13-tiden i dag ble Sparebankens filial på Ravnelia Senter ranet av 3 sterkt bevepnede og høyst profesjonelle ranere. Og hvis ranerne lurer på hvor mye de greide å få med seg i løpet av de snaue 3 minuttene ranet varte, så kan banken opplyse at det dreier seg om et beløp på rundt 1,8 millioner kroner. Der er jeg på TV-en. Dette videoopptaket av selve ranet viser kvinnen som politiet nå jakter på. Hun blir betegnet som svært farlig og utpekt som hovedkvinnen bak ranet. Hun ca. 1,70 høy og snakker engelsk med en svært ubestemmelig aksent. Hands up! Hands up! Politiet sitter inne med få spor og har utlovet en dusør på 30 000 kroner til folk som sitter inne med opplysninger som kan bidra til å oppklare saken. Det er mye folk gjør for penger, altså. Hva? Jo! Hva sa meg, altså? Jo! Er det ikke forferdelig med det ranet? Hvilken ran? Det nede på senteret. Å, det ranet! Det var da mange penger da, du. Ja, du, vi driver om. Vi spiller Monopol. Oh. Janne, det din tur. Ja, det min tur. Du har kommet dit. Oh, dit har jeg kommet. En fikk jeg bare da. En. Rådhusplass. Ja, da har du penger her. Monopol er det morsomt, jeg vet. Ja, det synd at vi har kommet så langt i spillet, da. Veldig langt. Ja, altså. 30.000 i dusør, det er mange penger det også. Hands up, hands up, hands up. Jeg tenker jeg tar det geværet mitt, ja. Så mangler jeg bare joggedrakten min. Joggedrakten?
Vi skulle jo slette alle spor. Ja, skyller opp den selv, ja. Ja, men jeg tror vi kan ha litt bruk for den joggedrakta en stund til, jeg. Ja. Skal det være Grete Weitz løp i kveld også? Nei, nei. Det skal være sentrumsløp. Ja. Eller geværløp. Nei, nå var det morsomt, prinsessen. Ikke vært. Takk for hjelpen. Tenk å få mistanke og tipse politiet. Nei da. Nå samler vi alle penger oppi her. Og så går vi til køys. Hurra! Jeg skulle bare levere tilbake. Tusen takk for lånet av joggedressen deres. Ja, det var fint. Jeg skal nemlig på trimmen. På eldretrimmen? Ja, da kunne de kanskje ta med søpla mi også, da. Jo. Takk. På at vi har ordre om å ransake denne bopelen på bakgrunn av sikre tips fra sikre kilder om en angivelig pengesum som skal befinne seg i denne angivelige leiligheten. Det de måtte komme til å si kan bli brukt mot dem ved en eventuelt senere rettsak. Ja, jeg har ikke tenkt å si noen ting, ja. Vil de være vennlig å tre litt til side så vi kan komme til her nede? Sånn? Ja. Sånn? Ja, vær vennlig å flytte litt her da, så vi kan... Aha! Plestpose! Meget mistenkelig. Det var merkelig. Når det gjelder denne joggedressen... Så er den identisk med raneren til aksjon! De er siktet for ran. Misforståelse! Ransvåpne! Ja, tilkalt forsterkning og epistat for fullt gjennomsøk av hennes bopel. Ja, jeg kan ikke annet enn å beklage dette kjedelige opptrinnet, frue. Med hensyn til dusøren, så blir den utbetalt over postgiro, så snart det lar seg gjøre. Ja, det var jo ikke for pengers skyld. Før fornærmer det ut! Strander! Lenk dama til pitbullen, døtter. Åh, mamma. Du er et geni. Akkurat som datteren din.